skal ha salami, mm. eller salami, som de dummeste blant oss sier. Ja. Knekkebrød, eller knekkebrød, som de sikkert da også sier. Mm. Og tran. Tran. Hva ja, sier du, Steinar? Jeg har skrevet her sprit. Mm. Det ikke sprit. Ris. Det ikke ris. Og butter chicken. Butter chicken. Altså, hvilken sang det igjen? Butter chicken, det det beste. Jeg gir Steinar... Du er en jævla idiot. Sånn er det ikke. Du er en jævla idiot. Du er ute etter meg. Du er faen meg ute etter meg. Tore, ikke vær så. Du er som en 14-åring. Han er ute etter meg, ja! Fordi sangen går som følger. Ja. Fire pils og en pizza, en flaske vin i ny og ned. Det vin, øl, og det vin, det alkohol, ja. For det jeg kommer på en men så var det fire pils og pizza? Nei, det i hvert fall... Salami har man stadig veldig på pizza. La gammelt snakke. Det var ikke noe salami på denne pizzaen. Det vet du ikke, du var Åge, hva han har på pizzaen sin! Det er jo jeg! Det er jo min pizza, jeg har aldri salami på pizza. Det er ikke pizza. Åge som har laget pizzaen denne gangen. Åge har laget sjangen! Hvis du gir det til han, skal jeg alltid være en heksejakt på deg for resten av denne karrieren vi har i dette programmet. Skal du alltid tape når jeg er dommer. Altid tape hvis han vinner! Altid tape. Hørte. Det er to ingredienser med alkohol her. Ja, det er øl. Det er øl og vin. Det er øl og vin. Men da skal jeg si øl, vin og pizza. Salami som er på pizza. Har du ikke salami på pizza? Har du ikke salami på pizza? Nei, pepperoni har du på pizza. Du kan fint ha salami på pizza. Du skal alltid tape. Altid tape. Du kan ikke tape. Din gamle gjøk! Din idiot! Du kan ikke tape. Men det er helt logisk. Lykke til videre i livet. Det lille du har enn av det. Nå lager vi ikke god bakgrunn. Radio for de som ikke er interessert. Det er ikke meningen, heller. Nei, ok. Fy sånn, jeg synes synd på hun som skal gifte seg med deg. Ja, ja, ja. Du får gå til hudpleieren din og rense opp i trynet ditt. Ok. Vi skal høre JR. Dette her er My Ex. Og jeg kan bare si, yippie, jeg vant stavingsavn. Det er så sjelden, du. Ja, du er veldig, veldig flink. Tore og Bjarte har vært... Nå har det vært litt dårlig stemming under denne sangen. Fordi dere er vel sånn fundamentalt uenige om hvem som... Men han er ute etter meg. Nei, jeg tror ikke han er det, altså, Tore. Jeg er ute etter han, i hvert fall. Ja, nei, ja, det går ikke an å holde på sånn. Men det er seriøst liksom ikke helt topp her i denne redaksjonen nå. Jeg er en slags sånn mellommann. Og jeg skal bare si, Tore, som et slags anger management-opplegg, så du skal si tre fine ting om Bjørte, ting som positive ting om Bjørte. All right. Han er sympatisk. Han er hjelpsom. Og han er en diger kukk. Ok. Og to er veldig bra, i hvert fall. Altså, Bjørte, kan du si hyggelige ting om Tore? Det er kanskje vanskelig. Nei, skal du? Han er romantisk. Hva? Det er ikke noe til meg. Han vet ikke om jeg er romantisk. Han tror vel du er romantisk. Han tror jeg, men jeg er jo ikke det. Ikke er romantisk? Jeg er ikke romantisk. Nei. Tre nye ting da. Nei, jeg kan ikke komme okay, på tre. Ok, romantisk er først. Romantisk. Han er god til å sykle. Du må jo ha ordentlig komplement. Du er kjempeflink til å sykle. Ja, jeg er god til å sykle. Du er god til å sykle. Romantisk god til å sykle, og... Og... En svær kuk. Nei, hva okay, er det? Han har en. Det er riktig, det er riktig. Okay. Det er det. Ok, er dere venner da? Kan dere ta hverandre i hånda og si... Nei, det begynner vi ikke med nå. Det begynner vi ikke med nå. Ta hverandre i hånda. Jeg trenger en uke på å summe meg. Det gjør jeg også når jeg blir irritert. Det kaller jeg langsint. Ta hverandre i hånda og si... Jeg er langsint. Dette er glemt. Nå nei, setter vi en strek. Ta hverandre i hånda. Jeg kan det. Ok, greit. Det er så stygge hender. Det var ekle, de var ekle å ta på. Du er klamme. Si at dere er glad. Si at dere er glad. Mine kaller er du liv i det hele tatt. Si at dere er glad i hverandre. Bjørte, først. Hva kan du si det? Jeg er glad i Tore. Tore? Jeg er glad i deg også. Motherfucker! Slutt. Ja. Sennep, karbonade og reker. Sennep, karbonade og reker skriver jeg her. Jeg har skrevet sennep, ja. Kokosbolle og pin-up-is. Feil. Hvis ikke jeg vet det, så dreper jeg der. Jeg tror det er noe. Pin-up-is? Jeg bare det finnes ikke pin-up-is lenger. Dere har begge har rett i at det er sennep. Mm. Ja, det er ikke tvil om det. Nei, det er det. Jeg er nok så sikker på at det er kokosbolle og gøy. Er det kokosbolle? La oss begynne med den tredje ingrediensen. Det er remoulade. Ja, det kjenner jeg. Selvfølgelig. Og så er det... El kokosbollo. Ja!
fitte. Nei, Tore. Fitte. Tore. Ikke si fitte på. Ikke si hva jeg vil. Ikke si shut the fuck up. Ikke snakk så stygt. Du får skjerpe og bli flinkere. Bruk tid. Det er god stemning. Det smakte ingenting av det. Det var smakte en jævla sennepe, så over det alt smakt. Ja, men han klarte jo kokosbål. Men flaks! Jeg tror det var firkløver, det var kokosen. Det var kokosen. Ja, men du har ikke firkløver. Nei, jeg vet jo det, jeg skjønner det. Jeg fikk ikke eliminert på firkløver. Jeg burde jo få ekstra poeng, fordi jeg for det første ikke hever stemmen så innmari mye som deg. Ok. Og for det andre, fordi jeg ikke trakk ut konkurransen. Vi var sånn, kan det være en ingrediens ifra kiosken? Nei, ditt gamle skinn. Det jo ingenting fra kiosken. Så det ikke blir så sent. Det ikke noe vits i her, er vi alle venner, og etterpå når vi går til lunsj sammen. Vi ikke venner nå, Bjørn og jeg ikke venner nå. På lufta, nei, akkurat nå, men etterpå så er vi venner. Det går vel over, sikkert. Ja. Jeg ikke langsintere. Nei, jeg langsintere enn mange andre. Altså. Ja, okay. Bjørte, du vant altså. Gratulerer igjen. Tusen, tusen takk. Er det noe premie til de som vinner? Stygge tryggere selv. Ja. Hei! Nå må jeg nok her. Du skal skyte store, sånn er det. Reglene er sånn, dessverre. Neste uke er kanskje du som lager stavmikseren, da... Skal jeg love oss å skyte Bjørte i siste løken? Du ikke så langsint som dette her. Jeg har noe, men det bare dritt. Ja. Jeg ikke noe Tore. Flink. Hva sier du, Tore, at det Appelsinius, bolle og solo. Appelsinius, bolle og solo. Blir det spennende? Ja, Bjørte, hva sier du? For jeg har appelsinius, solo og rømme. Rømme? Eller rømme, som vi sier. Ja, men for det du tenkte for creme fraiche har de jo nemlig ikke. Men har de rømme? De har jo ikke rømme. Steinar, har de rømme? De har ikke rømme. De har aldri sett rømme. Det spiller ingen rolle. Han har gjettet rømme. Det spiller ingen rolle om de har rømme. Ja, men det akkurat som jeg skal si, er det trøffelpaté? Nei, det må være trøffelpaté. Det dumt, da, for du vet jo at de ikke har trøffelpaté. Ja, jeg vet at de ikke har rømme også. Ja, men det han som har svart det. Ja. Det ikke som jeg sa, du kan ikke samme det. Men det et brødhue, da. Det vi har en vinner. Det er meg. Det må være. Er det kødrøl? Nei. For du har juice, bolle og solo. Ikke bolle. Det er appelsinjus. Den har jeg! Den har begge. Det er H-melk. Det har jeg ikke, men bolle er ikke så... Ja, men rømme er ikke så... Klapp igjen! Jeg avgjør det. H-melk i bolle. Siste ingrediensen er tab ekstra. Ja, jeg har brus. Jeg har solo en gang! Du har solo! Har du det? Det er jeg som har vunnet hvis du ikke vinner dette. Jeg knuser den gamle nesen. Ikke vær kjip på meg! La meg vinne! Hvis du helt objektiv på mikrofonen min, helt objektiv, så det jo jeg som har vunnet. Hva gjør du til? Ja, jeg tenker altså, hvis du skal være helt objektiv, hvem har vunnet her, tror du, synes du? Jeg synes det helt uavgjort, og du må avgjøre... Nei, det jo ikke du det. Du må selv... Er det jo ikke det? Er det jo ikke det? Ja, men jeg har fucking sånn meieriprodukt. Bjarte har et meieriprodukt. Ja. Det er masse meieriprodukter i bolle. Ja, men det er ikke... Masse! Det er renere... Bjarte har vunnet. Nei, faen i helvete! Du forbanna pikk! Jeg skal drepe deg! Tore, ikke ta fra mikrofonen. Gi meg mikrofonen tilbake. Ikke rope mikrofonen. Det er det jeg riper. Ja, Bjørn Eidsvåg ble helt gærne av det. Søren, jeg driter med Bjørn Eidsvåg ble gærne! Vi skal skyte deg, Tore. Sånn er det. Det går over i løpet av lunsjen. Hvis jeg bare kan få lov å spørre, er det sånn som dere snakker om, det blir morsommere når Tore blir forbanna. Nei, derfor lar vi alltid tvilen komme. Nei, vet du hva? Sånn. Det er ikke konspirasjon. Jeg mener, dette skal være en fair lek, eller ikke lek, eller spill, eller game. Vi må videre. Konkurranse. Du som er religiøs, da! Ja. Du som er religiøs, Tore, jeg tar fra mikrofonen, Tore. Vi går videre, vi skal høre Bastille. Du skjønner det, jeg mener Tore, du skjønner det. Det gjelder deg og Bjørte. Det gjelder begge to. Begge er Bastille. Tore har tapt, Bjørte har vunnet. Sånn er det. Vi skal høre Bastille. Dette er flås. Jeg tror det er gammeldansk. Mm. Gin og mana. Det var ikke dumt. Det var ikke dumt. Nei. Det var ikke dumt, hva mener du? Det er ikke riktig navnbar. Nei, for det høres ut som noe Bjørte kunne laget, da. Mm. Og så har vi Tore som har... Gammeldansk, cola og vodka har jeg. Hvorfor ler du av meg? Det er gammeldansk, i hvert fall. Det må det være. Gammeldansk, vodka, og hva er det siste du sa? Cola. Åpenbart ikke cola. Det burde sitte igjen i hjernen din, Bjørte, når du sa det. Helt bra, et øyeblikk. Hva er det? Jo, det som er i Stamikson i dag, det er gammeldansk. Ja! Ja. Det var ikke meningen. Det er solbær-sirup, eller solbær-saft. Ok, cola, mana, mer eller mindre. Mana. Nei, det er der, ikke sant? Skal vi se å finne ut om mana, eller? Nei, men det er også, ja. Altså, nei, det er der. Den siste er? Nei, det går ikke. Bjørte, siste er? Den siste er... Gin. Nei. Bollare! Hvorfor synger du? Hvorfor synger du? Skjønner du hvorfor jeg tror det er konspirasjon? Jeg liker sangen.
Du burde ikke synge. Nei, burde ikke. Jeg kan synge. Volare, contare, Jeg synger ikke. Ja, det vant jeg da. Det gjorde du. Det er imponerende. Det var imponerende. Nei, det er imponerende. Det betyr at du skal skytes i dag med familiemodus, Tore. Og det er i hvert fall minst tre skudd. En rask rekkefølge mot ditt venstre eller høyre lår. Det spiller ingen rolle. Sagen, familien. Vi snakker om modus. Ja, det er fortsatt 4 minutter og 30 sekunder igjen av sendingen, og de kommer ikke jeg til å fylle på noen spørsmål til, i hvert fall. Okay. Du har kjøpt baked beans, mistenker jeg. Du har kjøpt, og så har du kjøpt ketchup. Det er ikke hermetisk, men det har du også. Og tomatsuppe på boks. Punktum finale. Og de klumpene tror jeg baked beans som du har ristet skikkelig hardt. Tomatsuppe på boks, ja. Jeg har glemt også å tenke den koden, men jeg sier det er tomatsuppe, det er ertesuppe, og så er det kaffe. Feil. Jeg har vunnet. Nå er jeg nesten helt sikker på... Ertesuppe og kaffe. Fader Ulland. Hva er det som er Fader Ulland med det, da? Det er, dette her er vanskelig. Hvorfor er det vanskelig? Jeg har jo åpenbart jeg kan fortelle, med rett til han. Jeg skal jo avsløre hva det er. Hvis jeg sier tomatsuppe, og han får rett på at det er ketchup, for det er noe tomatgreier, så... Ja, tomatsuppe er, selv! Mine damer og herrer, alle produktene er barneprodukter. Det, den så jeg ikke komme. Okay. Barnekaffe, da. Barnekaffe. Kni. Det er spagetti med kjøttsaus. Ja, det er bekt tomatsuppe. Så er det sviskedrikk for baked. treg mage. Baked beans. Og den siste ingrediensen, dette er litt morsomt, det er morsmelk. Oh, nei, ekte eller erstatning? Ekte morsmelk? Jep, dere har hatt... Hei, frue. Yes, navn! Nei, da, det er erstatning. Men synes du det var ekkelt? Nei, det er morsmelkesatning basert på melk. Hvem har vunnet? Jeg sa kaffe, ikke, La meg bare komme med et forslag. Led meg inn i senatet, så jeg får lagt frem min sak. Her er dette demokratiet. Det er jeg foreslår at lytterne kan avgjøre. Jeg tror... Ja. Jeg men det tror... er jo ingen som... Fordi det, du svarte baked beans, ketchup og tomatsuppe, Tore. Du safea litt med det tomatkonseptet. Du tok tomatsuppe, ertesuppe og kaffe. Jeg føler er du, at Bjarte... Er du helt kukksuger? Er du kukksuger? Ja. Hør hva jeg sier, da. Den har for at... legget frem for senatet like mye som du, da. Jeg føler... hvis jeg skal være Tor Fløysvik her, og ikke avgjøre dette her og nå, men jeg vil si at Bjarte er lengst unna. Når du faen meg snikker trygg. Lengst unna, så Bjarte er nærmest. Tore er nærmere. Hør hva jeg sier da! Bjarte er lengst unna, sier jeg! Oh, ja, lengst unna, ja. Okay. Men jeg synes allikevel lytterne skal avgjøre dette her. Nei, nei, hvorfor skal du gjøre det nå? Han dommeren allerede. Jeg sier hva jeg vil når jeg vil! Hør da, vi gjør det som i Skal vi danse? Tor Fløysvik og alle disse andre dansefjollene sier hva de mener, og så kan lytterne avgjøre. Ja. For det foreslod du, Tore. Jeg mener at Bjarte er lengst unna en riktig løsning. Tore er nærmest. Og hvem skal skytes? Er det Tore eller er det Bjarte? Send en tekstmelding. 1987 kode og resepsjon. Og dette her er jo, det er jo tydelig at det er ikke bare Bjarte og jeg som konspirerer mot Tore, åpenbart. Lytterne også konspirerer mot Tore. De aller fleste, ca. 82% ønsker at Tore skal skytes. Selv om jeg sa at jeg mener at Bjarte er lengst unna et riktig svar, og at Tore er nærmest et riktig svar, så lytterne talt. Jeg føler jo at du, Tore, nei, du, Steiner, sa at jeg er lengst unna det riktige svaret, men så følte Tore likevel at han ville at lytterne, du ba selv Tore om at lytterne skulle... Du konspirerer med lytterne mot deg selv. Jeg hørte ikke etter i senatet. Nei, du lytter ikke etter i senatet. Men jeg kan i hvert fall si, jeg kan ta bare helt til slutt en vits. Vet du hva som er forskjellen på en bøtte med dritt og annet ekle ting, spy, og lytterne til radioresepsjonen, bøtta. Bøtta, ja. Du er litt sint, men du kan ikke være sint på alle lytterne, for det er ikke alle lytterne som har sendt inn. De aller fleste har det, men det synes jeg er så jævlig døft gjort, da. Men det er mange som synes at vi skal feire at du venter Biggie 2 med at du skal skytes. Jeg synes det, men det er ikke noe logikk i det. Jeg skjønner humorlogikken, men det... Tore, jeg... Det er en helt umulig oppgave! Må vi få si en ting til i senatet? Barnedritt og barnedritt! Ingen av oss har spist opp barnedritt. Tore, jeg bare forbereder deg på hva som kommer til å skje når du får en liten snipe. Jeg skal aldri lage sånn type barnemix, i hvert fall. Ja, noen mennesker var jo kult. Ja, det var morsomt hvis det hadde vært ekte, men når det er erstatning, er faen ikke noe moro i det hele tatt. Jeg beklager, Tore. Din gjøk, skyt! Det er ikke min skyld. Jo, du er gjøk! Jeg sa jo at Bjarte var lengst unna. Gjøk! Og
vet du hva, det der, det er en sveig. Jeg synes det her, sånn føler Thor Fløysvik det hver gang han sier, jeg synes Noman gjorde en kjempeinnsats i dagens dans, mens jeg synes at Atle Pettersen, han var dårlig, og så er det Noman som ryker ut. Ja. Ikke sant? Sånn føler jeg det nå. Men det er jo fordi Noman er pakistaner, og det er mange rasister som hører nei, på, og derfor nei. Stemmer de ikke nei, på han. Nei, ikke noe med det. Nei, hva er det med deg, ja? Sånn, det er ikke sånn det fungerer. Det er sånn det fungerer. Ah, gærlig! Ja, jeg skal knekke nesa ned! Nå er det nok. Ah. Tusen takk for at...